Takk for det. Det spørs ordstyrer om vi må reise oftere til Hamar, for stemningen er vel i grunn akkurat like elektrisk nå som i 93, fordi de som da er fossile nok til å ha vært på begge møtene. Så kanskje det trygger vi at vi får være her fremover. Norsk olje- og energipolitikk har vært preget av forutsigbare rammebetingelser. Det har gitt en ufattelig stor gevinst for det norske samfunnet. På vei mot avslutningen av verdens fossile tidsalder, så er behovet for et nytt nasjonalt olje-energikompromiss tilsvarende stort, rett og slett fordi at det kreves andre løsninger for å redusere bruken av fossil energi enn det var når vi tok den i bruk. Norge bør derfor internasjonalt jobbe for en raskest mulig overgang til fornybar energi og være en pådriver for dette, for uten internasjonale avtaler så blir en nasjonal reduksjon av olje- og gassproduksjon bare å flytte produksjonen med tilsvarende lite klimaeffekt. Det Norge derimot må gjøre på egen hånd, det er å forholde seg til den økonomiske risikoen som ligger i å investere i fossil energiproduksjon, som har en begrenset levetid. Det ville være for dumt å bygge ut for en produksjon som ikke gir lønnsomhet på sikt, for å si det forsiktig. Vi er alle kjent med at steinalderen ikke tok slutt på grunn av mangel på stein, og fossilalderen kommer heller ikke til å ta slutt på grunn av mangel på fossil energi. Den kommer derimot til å ta slutt for det at prisen på fornybar energi stadig synker. Prisen på solenergi i 2018 er under halvparten av hva den var i 2013. Prisen på vind er nede i 25 øre per kilowatt og synker. Økonomisk risiko må derfor løftes fram i den norske energidebatten. Så må Norge elektrifiseres. Uavhengig av debatten om den globale og nasjonale olje- og gassproduksjonen, så må vi endre i Norge. Der vi kan bruke strøm, må vi bruke strøm. Det betyr at vi må få fram mer fornybar energi. Det har vi visst at vi kan og klarer, ikke minst vi i Senterpartiet. 8. desember i 2010 så skrev en svensk og en norsk energiminister sammen under avtalen om et svensk-norsk marked for grønne sertifikater i Stockholm. Vi hadde begge grønn Senterpartikløver på jakka den gangen. Hjemme i Norge så sa daværende partileder Liv Signe på pressekonferanse at dette er en merkedag for alle som er opptatt av fornybar energi. Klok sagt, Liv Signe, og helt rett. 10 år senere så har nesten 30 TWh kommet inn i det norsk-svenske markedet som følge av denne avtalen, og det hadde ikke skjedd uten Senterpartiet. Bekreftelsen på det fikk alle som har lest boka til eks-statsminister Jens, som jo ganske tydelig forteller hvor sterkt imot han var denne avtalen, og at dette var Senterpartiets prosjekt. Det stemmer. Uten Senterpartiet så hadde ikke det blitt noe av denne avtalen, og jeg mener fortsatt at det var en av våre største seier i den rødgrønne regjeringen. Nå må vi videre med sol, vind og vann, med bioskau og ved, og med arbeidsplasser i hele landet. Om 2 år så skal vi i regjering. La oss planlegge det her godt, og la oss sørge for at det blir en lang, grønn og elektrisk regjeringsperiode. Takk for oppmerksomheten.